Vi har i dag saker fra nummer 17 til og med nummer 40. Det høres langt ut, men vi skal alltid klare det, pluss en interpellasjon til slutt. I tillegg til sakslisten så har det da fått utsendt innstillinger fra komiteene. De som ikke har de har den da sånn på hylla til oppe. Det gjelder sak 36, 37, 38 og 39, som kontrollutvalgets særskilt til årsregnskapet. Da kan vi vente her pause, vi kan ikke hente det før vi kommer så langt. Da starter vi på sak nummer 17, som referater. Det tidligere referater, alle fra kontrollutvalget, innstillingen som punkter fra kontrollutvalget, noen som ønsker å opp til den. Gå på innstillingen.